Det er bare fra sin fjerde omgang, kommer løpte nedover her. Det kommer over. Det kommer over. Det kommer over.
skyting av på Auge. Og da forsvinner det en Sjølønning til Sjølønning til Auge. Resten av de fire oppdagen går i Asken. Ja, Kristian Håkon. Ja, fantastisk. Yeah.
stikker på etter. Satser skikkelig og rødvegger. Er det noe med rødvegger i tøtte Olsen? Jeg stikker da i alternativet. Ja, nå følger seg Johansson der. Så skal vi se om rødvegger kjører så fort han ut med banen i Olsen. Thank you.
den här 25 serien av träning här idag. Thank you.
Er Stian Tveit, da kan du ta føringa da. Og du tar føringa da, er Stian Tveit. Er du ikke kommet? Det er en fin grønn mål som leder han foran Andreas Lohse. Det er så rekordet.
man gjør det. Jeg sier igjen, Magnus Høyen Gade. Hallo, jeg er der. Man kan ikke se god lærere av Davidsen, men har bare mandag da, og får ikke fortsette. Har lagt forskjell på matchen, men fra myndigheten, ut av alternativet, fine Osagen ledig, har fått fram på etter noen foran. Thank you.
Thank you.